Folkehelse handler om befolkningens helsetilstand og hvordan helsen fordeler seg i befolkningen. Folkehelsearbeid handler om å adressere de forholdene i samfunnet som påvirker befolkningens helse og trivsel. Det ene er at du gjør noe på samfunnsnivå, sånn at du endrer samfunnet for at du skal bli bedre helse. Og det andre er på individnivå, at du endrer helsa til enkeltpersoner. Hvilke valg vi gjør i hverdagen påvirker helsen vår. Så ikke du kutter deg. Som for eksempel valg av kosthold og om vi har en fysisk aktiv livsstil. Hvordan kan vi gjøre gode helsevalg enklere for alle? Ta skyld litt først. Helsetjenestene vi har er viktige for oss, men grunnlaget for god helse legges først og fremst utenfor helsetjenesten. Nå er det livsstilssykdommer som er primære sykdomsbyrden vi er nødt til å forholde oss til. Og da har du risikofaktorer som for lite fysisk aktivitetsnivå, blant annet. Vi er en inaktiv befolkning. Vi lever i et samfunn som er tilrettelagt for fysisk inaktivitet. Mye større grad i dag enn vi gjorde før. Gjennom studiet vil du lære om ulike aspekter ved folkehelsearbeid gjennom ulike temaer som folkehelseutfordringer innen kosthold, fysisk aktivitet og psykisk helse, planlegging og prosjektarbeid, helsekommunikasjon og praksis i helsefremmende arbeid. Jeg valgte folkehelse på grunn av min nysgjerrighet til hvordan helsen vår blir påvirket av samfunnet rundt. I andre studieår kan du velge en fordypning. Dette kan være innen idrett, friluftsliv, ernæring, sosiologi, utviklingsstudie, eller du kan reise på utveksling til for eksempel Danmark, Australia, New Zealand eller USA et halvt år eller et helt år. Hvis du fullfører en bachelorgrad i folkehelsearbeid ved UiA, kan du fortsette å studere ved masterprogrammet i folkehelsevitenskap hos oss, eller du kan begynne på andre relevante masterprogrammer ved ulike universiteter og høyskoler i Norge. Karrieremulighetene etter en bachelorgrad i folkehelse er mange, og du vil kunne jobbe på ulike arenaer, som for eksempel miljøarbeider i skole, SFO, helseinstitusjoner, rådgiverstillinger i kommuner og fylkeskommuner, lærings- og mestringssentre, NAV og i frivillige organisasjoner.